President, når vi har tall som viser at det er store læringsforskjeller mellom skoler og kommuner, så er jo Senterpartiets svar å hemmeligholde og melde oss ut av nasjonale prøver. Når vi får en PISA-undersøkelse eller en TIMSS-undersøkelse som sier noe verdifullt om hvorvidt elevene våre lærer å lese og hvorvidt de lærer å regne, så er Senterpartiets svar å melde oss ut av internasjonal forskning som PISA og TIMSS. Når vi vet at en god lærer er det viktigste for at alle elever lærer, så er Senterpartiets svar å fjerne krav om at lærere skal fordype seg i matte, norsk og engelsk. Senterpartiets skolepolitikk er altså en artig blanding av å senke kravene til at læreren skal være faglig oppdatert, og så fjerne åpenhet om hvorvidt elevene eller faktisk lærer å lese og regne, og attpåtil kalle det tillit. Så mitt spørsmål til Senterpartiet det er, hvis dere skal fjerne nasjonale prøver og melde oss ut av internasjonal forskning, hva er svaret deres til en mor eller far som lurer på hvordan det går på skolen der de skal sende barna sine i 10 år? Strand. Ja, det er president. Jeg ser for meg at foreldre, når de har elever i skolen, ikke forventer å få svar på hvordan eleven gjør det i skolen fra nasjonale utdanningspolitikere som kommer fra Høyre. Senterpartiet forventer at det er lærere som har tid og kapasitet til å følge opp de elevene tettere og enda mer aktivt, for det er det lærerne vil, enn å bruke tid på for eksempel PISA, som er omdiskutert, og som man ikke ser noen direkte nytteverdi for elever og lærere. Det kan jo være et spørsmål for Høyre. Hva slags direkte nytteverdi er det for elever og lærere? Og jeg synes det er fascinerende når Høyre prater om at de er så opptatt av lærerne. Fordi lærerne har jo på ingen måte etterspurt hverken kompetanskrav med tilbakevirkende kraft, firerkrav med opptak til lærerutdanning, eller at man skal ha enda tøffere kår for å gjennomføre lærerutdanningen. De ønsker jo etter- og videreutdanning sterkere profesjonsfellesskap og tid og tillit til å gjøre den jobben de ønsker å gjøre, nemlig følge opp elevene. Du bringer det. Ja, tusen takk, president. Altså, mitt spørsmål til representanten var, hva er det du skal si til foreldrene? Fordi du kan ikke vete at foreldre skal ha tillit til skolen i sitt lokalsamfunn. Og du kan heller ikke vete at foreldre skal ha tillit til at skolepolitikere eller kommunepolitikere fra Senterpartiet gjør sin jobb som skolemyndighet. Det må faktisk bygge sten for sten. Og det å åpne til hvordan det går i skolen er jo nettopp grunnstenen for å ha tillit over tid. Og så er det slik at Senterpartiet skal jo ikke bare melde Norge ut av internasjonal forskning og fjerne nasjonale prøver, men dere har også tenkt å melde Norge ut av EØS-samarbeidet, og dermed også ut av viktige europeiske forskningsprogram, sånn som Horizon 2020. Og Horizon 2020 har ført til at vi har fått et stort forskningsnettverk i Europa, som er med på å løfte norsk forskning. I tillegg får vi nå mer tilbake per krone enn vi putter inn. Og Brexit har vist at det er ikke bare slik at man kan melde seg ut og plutselig få en mye bedre handelsavtale i fanget. Så mitt siste spørsmål er, hvorfor er Senterpartiet villig til å offre forskningssamarbeid og nettverket som våre forskere får gjennom Horizon 2020? Strand. Ja, president. Det er åpenbart at representanten ikke hører etter når jeg svarer, for jeg mener at de foresatte kan ha en god dialog og prate med lærerne og de som jobber med skolene lokalt i stedet for nasjonale skolepolitikere fra Høyre. Det er mitt svar til hva vi skal si til de foresatte, for det er der den dialogen skolehjem foregår. Ikke her i Stortinget. Og Senterpartiet er for informasjon om skolen, men vi mener det må mye sterkere involvering av lærerprofesjonen, og ikke minst også gjerne elevmedvirkning, der det er rom for det, for å gi et utbytte av merverdi for faktisk de vi ønsker å nå her. Læringen er ikke bare tall på papir som Høyre virker å fremstille som. Det handler faktisk om en merverdi, en utvikling. Den er ikke linjær, den varierer fra elev til elev og fra klasserom til klasserom, og det må skolen ha handlingsrom og mulighet til å legge til rette for, og det gjør man ikke gjennom standardiserte kartlegginger og Høyres nasjonale enkelttenkning.